Hei, Kattgrip her, og da vil jeg starte dagens spalte. Kattgrip anbefaler en app. Kattgrip anbefaler en app. Og den appen jeg vil anbefale i dag heter Sing. Om, jeg vet ikke om dere har hørt om den. Den er i hvert fall veldig bra. Mange har kanskje hørt om den, kanskje mange ikke har hørt om den. Det er i hvert fall en veldig bra app. Du har spilt SingStar. Det er som SingStar. Bare, det er en karaoke-app hvor du ikke har da stemmer i bakgrunnen, som synger stemmen i bakgrunnen, og det tar opp da deg selv som synger. Så jeg kan åpne appen, eller åpne en sang. Jeg kan ta en sang som er ganske inn for tiden. Eller kanskje ikke er det. Okay. Her kan man da velge både solo og duett. Her velger jeg da solo, bare for å vise frem hva solo er. Det er best å spille det med headset for å få den beste kvaliteten. Saturday morning, jumped out of bed. Skal han ha på forskjellige effekter her, ikke sant? Både autotuner her og alt mulig. Så det er gøy. Would you be my darling for the rest of my life? Man kan også joine andre ved å trykke på join duett. Og da blir det da samme greia. Saturday morning jumped out of bed. Ok, sånn der. Og så, mens du ser at ryggskriften blir grå her, hvis du ser det da. Jeg vet ikke om du ser det. Og da hører du den andre personen som, som synger. Så, veldig morsom greie. Det å joine andre, det er gratis. Men om du skal synge en egen sang, så koster det penger. Men selve appen er gratis, så det er egentlig bare lastende å bli med og synge med andre så mye du vil. Det gjorde jeg lenge, og fant ut at jeg har lyst til å prøve å synge litt selv også. Og så har du tilgang til litt flere sanger når du betaler for det da. Eller du har Disney-sangene, mange av Disney-sangene, så du kan jo synge på ditt eget språk, eller du kan synge tulleteksten. Den der, det er et favorittpinne med her i skogen, vet du? Ja, ok. Jeg skipper frem til meg selv. Du tror du er et menneske som andre, som ligner og som tenker slik som deg. Men hvis du føler fare til en fremmed, ser du ting du aldri så før på din vei. Sangene du tar opp blir også da lagret på en profil du har på selve greia. Ja, profilen min ser da sånn ut. Den ser da sånn ut. Og her er da alle de sangene jeg har synger på. Så da er det bare å trykke på den du vil for å høre da. Du kan trykke her for eksempel. Det er 40 stykker som har spilt av, og 10 som har likt. Det er ganske kult da. Og her har jeg da brukt autotunen. Programmet fungerer egentlig veldig, veldig kult, veldig morsomt program, veldig, det er, jeg føler i hvert fall for alle som synger, så er dette programmet et must-have på iPaden sin. Ikke bare fordi det er passe for alle som synger, men for at jeg vil ha flere å synge med også, yes. Så det er et veldig kult program, og det jeg kan trekke det på da, er at litt. Altså, de får inn masse sanger, men jeg vil ha flere sanger, altså. Flere nye sanger, det er veldig mange sanger her. Men det blir fort mye av det samme. Så, litt lite sangutvalg, selv om det er et utrolig svært sangutvalg, så litt lite for akkurat meg, så jeg gir en 9 av 10. Det er lov det. 5er av 6er. 5 av 6. Så, det er toget. Appen heter Sing, og er laget av Smule.